ikke EU. Så det kan være en slags krisemodus, men det kan likevel skje at Storbritannia forlater EU uten en avtale, for tålmodigheten begynner å ta på. Ja, tålmodigheten tæres på. Det viktig, altså det ingen vil ha, kanskje kommer til å bli, eller det veldig få vil ha, det kanskje kommer til å henge på grunn av tilfeldighetene spill her, så det er en reell fare for at dette skulle skje, så man trodde lenge at det var ryddet av banen, for det er jo objektivt et flertall i huset for en type soft Brexit, for en type tollunion eller noe som EØS-avtale. Men det ble jo så likevel nedstemt at det skulle stemme over de forslagene. Ja, det ble det jo, så det er ikke det at det er flertall for det, men hvis man ser hvordan stemmer fordelte seg, så var det jo ganske stor. Altså var det de to mest realistiske alternativene. Det var jo rundt folkeavstemning og ny folkeavstemning, og så da dette med tollunion. Men hvis man ser på tallene, så ser jo de ut til å peke i den retning. Men det er veldig vanskelig når det går sånn partipolitikk i det, og man kaster inn sin egen posisjon i dette spillet også. Så da er det mange faktorer her, og mange ukjente faktorer som spiller inn. Ja, og de mange ukjente faktorene, Øyvind Nyborg, foran Westminster, rett ved Winston Churchill-statuen, ser det ut som det står. Det er jo det både parlamentet og regjeringen nå må ta innover seg og prøve å bane en eller annen vei. Hva sa Theresa May om situasjonen da hun kommenterte den rett etter avstemningen? Hun sa jo at dette var et stort nederlag for henne personlig. Dette er jo noe hun, som hun sier, hun har satt veldig mye personlig kapital inn i. Men så sa hun og advarte også da politikerne om at dette fører til at prosessen blir utsatt nok en gang, og at det blir da et spørsmål om at Storbritannia må ta del i valgt nytt EU-parlament. Og hun vet jo at det svir for veldig mange. Men så kan det jo da hende, og dette er på et hypotetisk plan, for alt er jo litt oppe i lufta her nå, så kan en av hennes kjepphester falle, nettopp dette med medlemskap i EUs tollunion. Kanskje kan man lirke det inn i en politisk erklæring med EU, og på den måten få Arbeiderpartiets medlemmer over til å stemme på en Brexit-avtale, og dermed så er hun kanskje i boks. Men alt dette er spekulasjoner og mat for politiske kommentatorer fremover. Og nettopp det poenget med tollunion, Øyvind Nyborg, det har jo vært noe som Labour selv har ivret for. Så hvis hun hadde kommet med en utstrakt hånd, kanskje for en stund siden, til Jeremy Corbyn og sagt skal du og jeg begynne å snakke sammen på tvers av gulvet her, så kunne man kanskje unngått noe av kaoset. Ja, og det er nok en god del man kunne kanskje ha lært av norsk politikk, i hvert fall sett i etterpåklokskapens lys, så har det vel kanskje ikke vært så mye vilje til å samarbeide over blokkene. Det har man ikke noe lang tradisjon for her i Storbritannia, og det er for eksempel litt underlig at det er først dagen før man skal forlate EU at man holder denne avstemningen i parlamentet der man forsøker å lokke ut av politikerne hvor de egentlig vil hen, så det er klart, men ingen vet hvor dette her bærer en så langt. Det blir veldig spennende dager fremover. En del britiske, særlig konservative politikere har også syntes at EU har gjort det vanskelig for dem. De har ikke inngitt på dørene, samtidig som dette var jo en situasjon som EU har hatt før. At det så stort alvor, det var blitt sagt, kunne de også gjort litt enklere, eller er det helt
skal vi snakke om blodgivere og mangelen på dem, for vi mangler faktisk 30 000 her i landet. Men selv om sykehusene ønsker flere blodgivere, så kan personer som døve og hørselshemmede ikke gi det, eller rettere sagt, de kan nektes å gi. Og Lise Sofie Nissenmeier, seksjonsoverlege i Blodbanken i Oslo, avdeling for immunologi og transfusjonsmedisin. Hvorfor det sånn? Bare for å forklare folk det som oss lurer på også. Ja, dette jo ikke fordi at de døve og hørselshemmede har dårligere blod enn andre, selvfølgelig ikke. Dette fordi vi ikke ønsker å ha en tolk med i intervjusituasjonen, og det gjelder både tegnspråkbrukere og fremmedspråklige som ønsker å bli blodgivere. Hvorfor det? Bruken av tolk innfører en risiko i informasjon, at informasjon skal kunne gå tapt i intervjusituasjonen. Så dette med å velge blodgivere basert på både et spørreskjema der man svarer på spørsmål, men også et personlig intervju. Og begge disse her veldig viktige før vi begynner å ta blodprøver av folk, fordi at vi får valgt ut mange på de 2 første fasene. Sånn at når man gjør dette intervjuet, så det veldig viktig at kommunikasjonen rundt spørreskjemaet klar og enkel. Dette den muligheten vi har til å avdekke forhold som kan representere en risiko for andre blodgiver og blodmottaker. Og det kan tenkes at det informasjon som blodgiver anses som uinteressant, men som vår medarbeider med all sin erfaring og kvalifikasjoner klarer å se at her det oppfatte nyanser i kommunikasjonen som gjør at hun følger opp med spørsmål, sånn som du gjør her i Dagsnytt 18. Hilde Haugland, du leder av tolkutvalget i Norges døvebund og førsteamanuensis ved tolkutdanningen ved Oslo Met. Døve hadde deg tolk her i studio for dere som ser på fjernsyn. Hva synes du om svaret fra diskrimineringsnemnda? Svaret fra diskrimineringsnemnda jo nesten et slags ekko av svaret fra Blodbanken. Fordi at i sin mangel for forståelse av hva kommunikasjon handler om, når da Blodbanken på den ene sier at de vil ta imot døve som vil gi blod uten tolk, så det greit. Mens de samtidig da har blodgivere som vil bruke tolk, og da legger de opp til misforståelser og dårlig kommunikasjon, altså når de da ikke vil bruke tolk, det kan være masse misforståelser i munnavlesning for de døve som ikke bruker tolk, og så videre, som man ikke oppfatter. Og det kan skje veldig mye i kommunikasjon som ikke nødvendigvis blir fanget opp da av partene. Så derfor, hvis man da bestiller tolk, så det jo nettopp det som årsaken for å sikre god kommunikasjon. Og hvis man da ikke vil ha tolk, og samtidig inviterer døve til å gi blod som ikke bruker tolk, så det et dårlig syn på kommunikasjon, da, tenker vi. Så sett med deres øyne, så gir ikke dette mening, kort fortalt? Ja, kort fortalt så gir det ikke mening. Men vi også bekymret for det signalet det sender, som Blodbanken sender i forbindelse med bruk av tolk. Altså man oppfordrer jo til høyere bruk av tolk generelt nå. Oslo universitetssykehus bruker jo mer og mer tolk. Og tolk reduserer da risikoen og faren i kommunikasjonen. De har en 3-årig bachelorutdanning, og de utdannet til å møte sånne situasjoner som hun snakker om. Ja, Nissenmeier, det jo nesten et paradoks at hvis man tar med seg en tolk for å sikre dette, så kan man da bli avvist, men hvis man baserer seg på leppavlesning, så kan man få gitt den. Ja, dette et paradoks. Vi vil nok fordre en stor grad av kommunikasjonsevne hos de som vi tillater å gi blod hvis de leser på leppene og døve. Så det like viktig selvfølgelig å sikre kommunikasjon i den situasjonen der. Men det som forskjellen fra alle andre kommunikasjonsforhold i sykehuset, altså universitetssykehuset i Oslo bruker jo tolk til alle settinger der det nødvendig og mulig. Nettopp på disse hensynene som nevnes her, at man skal sikre pasientsikkerheten på alle måter. Men her det et annet prinsipp når det gjelder blodgivning, og det jo dette at det en tredjepart som kan ta skade hvis man ikke får redusert risiko så mye som mulig. På Blodbanken har vi jo et føre-var-prinsipp der vi alltid har gjort risikovurderinger på gruppebasis for å redusere problemet, eller faren ved blodprodukter så mye som mulig. Men kunne man ikke bare gjort alt skriftlig, hvis man nervøs for at en tolk ikke fanger opp alt? Det kunne man jo kanskje gjort i en situasjon der man har veldig god tid, eller veldig
Det som problemet da, selvfølgelig, at man skal jo også ha en egen blodtapping. Og hvis en blodgiver blir dårlig når man under blodtappinga, så kan det også være vanskelig å si fra om det. Man får en forsinkelse i bruk av tolken som vil gjøre at vi har en risiko for helsen til blodgiveren der og da. Pluss at etter at blodgivning gjort ferdig, og tolken kanskje har gått hjem, så kan jo blodgiver også bli dårlig. Det hender faktisk at han blir dårlig en stund etter blodgivning. Og da kan det være vanskelig for blodgiver å få gitt uttrykk for at man har vært gitt blod, at det derfor man dårlig. Haugaland, dette først og fremst en viktig prinsippsak for det? Ja, altså det å gi blod i seg selv jo ikke nødvendigvis en stor prinsippsak i den sammenheng. Prinsippet for vår del mye mer hvordan folk oppfatter tolk og tolkens funksjon. Fordi at tolkene med i massevis av forskjellige situasjoner, og når du snakker om det med tredjepart, tolker inn jo med i saker om avhør på voldtekt, i andre politiavhør hos psykologer, hvor det store traumer for pårørende, og det veldig mange situasjoner da, hvor denne på en måte, tredjepart påvirker situasjonen. Og det jo en grunn til man vil jo sikre kommunikasjon. Det derfor man har tolk i situasjonen, for å ivareta alle. Og vi sliter på en måte med å forstå hvorfor blodbanken synes at dette så spesielt, at her må det gjelde andre. Så sånn sett det en prinsippsak med akkurat det å gi blod. Altså, jeg kan reise til Ålesund, eller Rogaland, og for blodbankene der, de tar imot blodgivere som bruker tolk, så sånn sett så det ikke noe problem. Ja, og det skulle jeg til å spørre deg om, Nismeier, hvorfor det lov noen steder og ikke andre? Dette med bruk av tolk ikke spesielt nevnt i blodforskriften, og denne saken har ikke vært på dagsordenen i noe særlig grad før i fjor vinter, sånn at her har det vært gjort lokale vurderinger, og det har vært greit. Også i Oslo har vi tidligere latt blodgivere gi med tolk til stedet, og dette når vi har sluttet med. Men da dette spørsmålet kom på dagsordenen i fjor, så gikk vi grundig inn i det og gjorde medisinske risikovurderinger på gruppenivå, som det vi gjør med alle grupper som gir eller ikke får lov å gi blod. Og da har vi kommet til at vi vurderer at denne risikoen til stede, og den kan gå utover en tredjepart. Selv om de har andre regler? Selv om de har andre lokale regler. Dette jo Blodbanken Oslo Norges største, og den Kort og lukt, siste kommentar for deg om denne forskjellen. Ja, forskjellen med og uten tolk, ikke forskjellen, eller? I hvordan man opererer på sykehusen? Ja. Jeg tenker bare at de tillater jo bruk av tolk uten problemer, og de har hatt tolk i flere sammenheng hvor det har vært mye trygt, og det har oppstått noen problemer rundt det, så det ikke problem med tolk. Garantien for å bedre kommunikasjonen som Takk for det. Nå hitter jeg Haugaland, for den siste from the BBC World Service, I'm Julian Marshall. On what was meant to be the day that the UK left the European Union, British MPs have again rejected the withdrawal deal the Prime Minister Theresa May negotiated with the EU. The ayes to the right, 286. The noes to the left, 344. And there's anger among Brexit supporters. This is a grim day for our country. People are incredibly angry, so I understand it. As I was driving out of Parliament today, people were screaming at me that I was a traitor. For how much longer can Algeria's President Abdelaziz Bouteflika cling to power as hundreds of thousands of protesters again take to the streets? And a national remembrance service in New Zealand for the victims of the Christchurch mosque shootings. That's after the news. Hello, I'm Julie Campbell with the BBC News. The British Prime Minister Theresa May has said her longer delay to Brexit is now almost inevitable after MPs rejected her withdrawal agreement for a third time. Mrs May said the outcome had grave implications with the deadline now the 12th of April. Chris Mason looks at the alternatives ahead. On Monday, Parliament's going to have a second attempt at trying to see if it can coalesce around agreeing on something as opposed to constantly rejecting something. There's
some have said perhaps the Prime Minister could request a change to the political declaration. That's the non-legally binding part of the overall package for leaving. And then that is put back. But the Prime Minister has yet another go at trying to get it through before this new deadline that the UK faces 2 weeks tonight. The head of the European Council, Donald Tusk, has called a special meeting of EU leaders for 2 days before the new Brexit deadline. But as Damien Grammaticus reports, the mood in Brussels is not optimistic. The EU view is that what you are seeing there and hearing there ignores this side of the equation. And if you listen to European voices today, tonight, European leaders are all warning about one thing, which is that no deal, a no-deal exit, a hard crash out in just 2 weeks' time is now a real possibility. The US Attorney General William Barr has told Congress that he will release by mid-April a redacted copy of the report by the special counsel Robert Mueller into Russian interference in the 2016 election. Mr. Barr added that he would be willing to appear before the Senate and House Judiciary Committees in May to testify about the report. There have been numerous calls for the full publication of Mr. Mueller's findings. The Attorney General says the findings cleared President Trump of colluding with Russia, but reached no conclusion about whether he had obstructed justice. The head of the International Federation of the Red Cross says it's ready to deliver humanitarian aid to Venezuela within 2 weeks. Francesco Roca said the operation would only go ahead as long as distribution did not become politicized. Here's Will Grant. Beyond the obvious relief for the estimated 650,000 Venezuelans set to benefit from the Red Cross assistance, the aid brings with it a crucial change. It is an implicit acknowledgement by President Maduro that there is indeed a humanitarian crisis in Venezuela, despite his repeated denials over recent years. The head of the Red Cross, Francesco Roca, said the organisation would bring in and distribute the food aid itself and would act with impartiality, neutrality, independence and no interference. World News from the BBC. President Trump has said he'll close part or all of his country's border with Mexico if it does not immediately stop illegal migrants trying to enter the country. Mr. Trump stressed that trade between the two countries would be affected if he stepped in to prevent what he's called a national emergency. The Mexican Foreign Minister Marcelo Ebrard said his country did not respond to threats. Hundreds of thousands of people in Algeria have thronged the streets of major cities, demanding the resignation of President Abdelaziz Bouteflika and his entourage, including the military chief. In the capital, Algiers, about 1 million people took part. Here's Mary Harper. With their faces painted in national colours, they've gathered for a 6th week in the capital, Algiers. Mr. Bouteflika has lost the support of his own party and the army, which wants the Constitutional Court to declare him unfit to rule. But the protesters want more. They're calling for the departure of an entire generation of leaders, including those who'd be in line to succeed Mr. Bouteflika. The president of Mozambique, Filipe Nyusi, says the search and rescue operation to find survivors from Cyclone Idai, which hit 2 weeks ago, is now over. He said a new phase in the recovery had begun to help rebuild the shattered education, health, transport and other sectors. The number of confirmed cases of cholera has now risen to nearly 140. Scientists studying the effects of the asteroid impact that wiped out the dinosaurs nearly 70 million years ago have found traces of its fallout in rocks in the United States. Excavations in North Dakota have revealed fragments of rocks in fish and tree fossils pummeled by the material thrown into the atmosphere by the asteroid impact. Evidence of a colossal sea surge has also been found. The findings suggest the animals and plants died within 2 hours of the asteroid hitting the planet. BBC News. Hello and welcome to News Hour from the BBC World Service, coming to you live from London. I'm Julian Marshall. In a moment, 3 times unlucky for the British Prime Minister Theresa May. But where does another parliamentary defeat for her EU withdrawal agreement leave Brexit? And later in the programme, in Ukraine, an actor who plays a president on TV is tipped to beat the incumbent in Sunday's election. So what went wrong for Petro
Poroshenko. After the previous revolution, everyone were ready to wait for better life. Everyone understands that system should be changed and there is no other way. He did not change the system. And that report in full later in this edition of NewsHour. And today, of course, was the day that the United Kingdom was meant to be leaving the European Union, a day of celebration for those who voted to leave in the 2016 referendum, a day of intense regret for those who voted to remain. But the issue that divided the electorate in 2016 has continued to divide politicians to the point that March the 29th, D-Day or Departure Day, has instead become Deadlock Day, with Brexit for the moment postponed until April the 12th. Early today, MPs again voted against the withdrawal agreement that the Prime Minister, Theresa May, has negotiated with the European Union. The European Commission says a no-deal Brexit is now the likely scenario. It's a personal setback for Mrs May, who after the vote explained to Parliament her understanding of what would happen next. The legal default now is that the United Kingdom to see if there is a stable majority for a particular alternative version of our future relationship with the EU. Of course, all of the options will require